Utbrudd av andre verdenskrig. Hitlers angrep på Polen i 1939. Av Markus Meberg. Boka handler om utbrudd av andre verdenskrig, og avslører en rekke myter om hvordan den startet. Den tar for seg den polske krigsmaktens ufortjent dårlige rykte og setter Polens historie inn i en større europeisk sammenheng. Forfatterne har benyttet seg av et stort antall øyenvitner, brev og dagbøker i sin framstilling, og boka inneholder også et rikt kampmateriale. Med litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.